Hej, jag heter Elin. Jag har 2 jenter på Åskollen skola, snart 3 jenter och jag önskar ungdomsskola på Åskollen. Åskollen har blivit lovad en ungdomsskola i väldigt väldigt många år nu och man bryter det här löftet gång på gång. Och det gör mig tämligen frustrerad. Vi är den snabbast växande bydelen i Drammen och vi är den enda bydelen utan en ungdomsskola. Och det kan jag för mitt liv inte förstå. Och jag kan heller inte förstå hur politikerna kan stå och lova oss en skola och träcka det tillbaks hela tiden. Och så sviker ni oss. Och det förstår inte jag. Och det gör mig arg. Åskollen är en stor bydel, full av mångfald, massa människor, massa olika människor. Vi har i många, många, många år, länge för min tid, jobbat för att få på plats en ungdomsskola med det som hör med en ungdomsskola. De siste 5 åra har det vært jobbet godt og hardt. Politikere har lovet, mange politikere har lovet. Kommunen har trenert. Det har ikke skjedd noen ting. Nå er vi litt lei, så nå er det på tide. Vi trenger en ny ungdomsskole. Vi trenger en ny flerbrukshall. Det handler om mye mer enn ungdommene og barna. Det handler om hele bydelen, det handler om lokaler til idrett, lokallag, skolekorps ikke minst. Vi elsker jo 17. mai. Ingen 17. mai uten korps. Sjakkklubb, pensjonistforeninger, alt som kan tenkes, som da kan bruke både en ny ungdomsskole og en flerbrukshall. Politikerne i Drammen sier at de ønsker en by der skal utvikle seg og vokse. Vi som bor her ser at det er akkurat det motsatte som skjer om dagen. Utviklingen har helt stoppet opp i Drammen, og Drammen er i dag en by hvor folk flytter bort fra, det vil si befolkningstallet faller. Og hvorfor skjer det? Det skjer fordi at politikerne ikke er sikre at vi har den infrastruktur vi trenger. For eksempel her på Åskollen. Vi får ikke noen ungdomsskole. Vi har ventet i 50 år. Vi er blevet lovet den gang på gang, men ingenting skjer. Jeg ønsker mine barn trygghet og gode relasjoner. Jeg ønsker dem muligheten å få bygge de gode relasjonene med de lærerne de skal ha på ungdomsskolen, redan i barneskolen. Jeg ønsker at de skal få ha kvar sine gode relasjoner med sine klasskamrater videre ut på ungdomsskolen. Och den trygghet som Åskollens skola ger dem. Jag tänker att man fortfarande är ett barn när man är 13 år. Och det att byta skola då kan skapa otrolig osäkerhet för många barn. Inte alla, men många. Det kan skapa utanförskap som de inte har haft på Åskollens skola. För att de blir osäkra och ska skapa nya relationer. Og det ønsker ikke jeg noen barn. Jeg heter Stian Lignes, er en av de bosetterne på Åskollen og Drammen kommune som Drammen kommune sier at de ønsker å ha. Det er mangel på familier og nyinflyttede. Og i den anledning så er det viktig for meg å si at Drammen er en fantastisk by, og Åskollen er et fantastisk område. Men hvorfor ikke også prioritere Åskollens beboere litt mer? Ungdomsskole, som vi trodde for 20 år siden skulle bli satt opp sånn at våre 3 barn skulle få muligheten til å gå på en ungdomsskole. Og ikke minst, hva med fritidsaktivitetene? Hallen bak meg trenger å utvides, alternativt bygges om, rives. Det trenger et tilbygg for å få plass til alle barna her oppe som ønsker å drive med fritidsaktiviteter ved siden av PlayStation. Vi har en slitt hall hvor kapasiteten er helt sprengt. Så det vi skal ha, hvis vi skal få tingene til å fungere her på Åskollen, ikke minst fordi det er snakk om 600 nye boliger som skal bygges her på Åskollen, det er en ny ungdomsskole med en ny flerbrukshall, og vi trenger den nå. Vi trenger den ikke om 2 år eller om 4 år, vi trenger den nå. Jeg blir en av de neste som flytter fra byen, hvis ikke politikerne de våkner nå. Nå vil jeg at politikerne står opp for det de har lovet oss og bygger en skole, en ungdomsskole. Påskollen. Bygges noe voldsomt med leiligheter nå og i tiden fremover, hvor kanskje min generasjon og de eldre ønsker å flytte inn i leiligheter og overlate eneboligene på Åskollen til småbarnsfamilier. Men ikke glem da å legge til rette for at småbarnsfamilier ønsker å bo i Drammen kommune, og spesielt Åskollen.
Vi står foran en sliten glassverkehall her, Ranveig. Vi ser på den. Den er løen. Vi trenger en ny. Veta for siste gang endelig å bygge ungdomsskole og flerbrukshall på Åskollen. Og ikke la det renne ut i sanden. Ok, vet du hva som faktisk irriterer meg? Det er at vi enda står og snakker om det her. For det er så åpenbart at vi må ha en ungdomsskole på Åskollen. Vi har folka, det bygges på Knivåsen, det bygges på glassverket, det bygges overalt, og det frigjøres eneboliger til barnefamilier fordi de eldre flytter inn i leiligheter. Det er helt uholdbart for elevene som vokser opp her nå å ha en sånn usikkerhet om hvor de skal på ungdomsskole, om de skal på ungdomsskole med vennene sine. De tre årene på ungdomsskolen er superviktig for resten av livet, og det er den oppveksten de har på Åskollen. Den er superviktig for resten av livet. Den spaden må i jorda, og den må i jorda nå. Jeg må jo si at jeg er ganske skuffet over kommunen. Jeg har alltid levd i den tro, kanskje litt naivt, at lokalpolitikere tross alt er mer jordnære og praktiske mennesker enn rikspolitikerne. Men den innsatsen de har lagt ned her, synes jeg er mildt sagt svak fra mange, altså. At vi er en bydel som har skaffet oss hall selv, aldri fått noen større ting fra kommunen, mens andre bydeler stort sett har fått alle disse tingene, har ungdomsskoler og det hele. Det synes jeg er dårlig. Jeg har selv vært med på dugnader hvor vi har sådd gress og ordnet med de grønt areal vi har her oppe. Og at de først lover oss dette mange ganger i 10 år, men så gjennom 7 vedtak, og så snur de om på det, samtidig som de skal bruke en del penger på andre ting. Det er mildt sagt skuffende, altså. Det gjør noe med tilliten til de lokalpolitikerne vi har, at de holder på den måten. I really want this school to be built for my kids. That they will have the opportunity to have a good start. Please do not mess up. Jeg vil ha ungdomsskole og ny idrettshall på Åskollen, fordi det kommer til å gjøre at hverdagskabalen kommer til å gå mye mer naturlig opp. Jeg tenker at det å ha barna samlet på ett sted gjør at de har et tryggere miljø rundt seg. Det å unngå pendlingen gjør at de slipper det ekstra stresset som de allerede har i hverdagen. Vi må huske på at de fortsatt er barn. Vi foreldre skal også kunne være til stede, gi dem fritid. Barna må ha størst muligheter for å være med venner. De har allerede mye med skole, lekser som skal gjøres etter skolen. La oss gi dem litt mer fritid til å kunne være barn, for det har de allerede litt for lite tid til allerede. At man har en prosess der det fremkommer feil tall, at tallgrunnlaget er oppsiktsvekkende dårlig, og at man vet om det, man blir gjort oppmerksom på det, og likevel så fortsetter man med det. Om det er rådmann eller politikeren som skal mest av den skylda, det kan de kanskje krangle om dem imellom, men dette har vært svagt, og det er vanskelig å akseptere. Man investerer i bolig, man bosetter seg, man gjør det man kan for lokale samfunnet, prøver å stille opp på ting, og så blir man behandlet på den måten. En bydel i vekst, stor vekst, så kan komme til å bli den største bydelen i Drammen, og så skal man på en måte være på etterskudd med alt av infrastruktur. Det holder ikke, altså. For at Drammen skal være et godt sted for meg og mine å leve, så betyr det at det er stabilitet for hvor mine barn skal gå på skole. Og sånn som det er i dag, så vet jeg ikke hvor mine 2 gutter, som er født år etter hverandre, skal gå, og om de skal få gå sammen. Dette er ikke greit. Ja, den hallen her har et enormt etterslepp på vedlikehold. Den skulle vært malt og gjort mye annet med mange ganger. Det har ikke glassverket råd til. Man har fått særdeles liten støtte fra kommunen siden den ble bygd i 92. Og at vi som har klart å skape et eliteserielag i håndball og sånt nå, skal sitte her uten større hallkapasitet enn det vi har nå, det er bare skammelig. Hvordan man skal klare å få flere innbyggere til å flytte hit når man ikke satser på bydelsutviklingen i det hele tatt, det skjønner ikke jeg, altså.
Det er veldig frustrerende å høre om å bygge gode lokalsamfunn, hvor innbyggerne skal kunne finne sammen og frivillige krefter skal få leve. Og så opplever man at det som blir grunnmuren, da, og som kunne vært grunnmuren, som er denne skolen, hele tiden blir nedprioritert, snakket ned og dyttet på. Vi innbyggere får aldri muligheten til å gjøre og løfte denne bydelen og denne kommunedelen hvis ikke kommunen er på lag. Det å utsette dette her, det skremmer meg veldig. Jeg vet veldig godt gjennom 18 år i læreryrket at det å ha store skoler, det gjør noe med miljøet. Det er ikke bra. Jeg frykter at man går bak ryggen på folk og egentlig har tenkt å bygge en enormt stor skole inn i sentrum, som betyr at folk må busses inn til sentrum, i stedet for at man kan gå og sykle til sin arbeidsplass. For det er det er for ungene. Det er arbeidsplassen deres, de skal være hver dag. Jeg nekter å være en bestemor som bor på Åskollen og se at denne skolen aldri ble bygd. Den må bygges nå. Bygge skole her nå, så fort som overhodet mulig, det er det eneste som vil kunne redde tilliten til, spesielt med tanke på hvordan den prosessen har vært. Jeg ønsker en trygg oppvekst for mine barn. Jeg forventer en kommune som stiller opp om dette. Jeg forlanger en rettferdighet for barn og unge på Åskollen. De fortjener en forutsigbarhet. De fortjener å vite hvilken skole de skal gå på. Og de fortjener å gå på samme skole som naboen sin. Selv om naboen er ett år eldre, ett år yngre, eller i verste fall er født i feil måned. For hvor skal denne fordelingen stoppe? Åskollen er ikke en bydel som er til overs. Våre barn og unge kan ikke forskyves rundt til hele kommunen. Nå fordeles de unge på to ungdomsskoler. Hvor går grensa? Er det tre? Er det fire? Er det fem? Skal barna våre ut til Svelvik? Skal de opp til Mjøndalen? Hvor går grensa? Nå forventer jeg at politikerne stiller opp og setter Åskollen først. Nå er det vår tur. Nei, fra starten av sted, så er det vel 5 år siden som jeg ble kontaktet. Jeg visste jo noe om saken, og jeg ble kontaktet fordi at det ble snakk om at Marienlyst skole, ungdomsskole, skulle bli en stor skole. For meg så er det trøblete, fordi at jeg kjemper for en gruppe barn og unge som ikke passer inn i skolesystemet, som ofte blir ekskludert, som har ulike utfordringer innenfor psykisk helse blant annet. Det gjorde at jeg ble motivert og engasjert og hadde lyst til å gjøre noe med det. Jeg hadde lyst til at vi skulle få en lokalskole som også liksom ivaretok lokalmiljøet, som skulle være trygt og godt, og ikke minst forebyggende for de barn og unge som vokser opp. Og så ble jo alternativet etter hvert, etter at vi har kjempet i mange år, og jeg egentlig har mistet motivasjonen totalt, egentlig, så jeg har blitt litt sånn avmakt, gidder egentlig ikke mer. Men alternativet er jo enda verre, fordi at nå har jeg 3 barn som skal gå på 3 ulike skoler, det er tilbudet fra skolen, fordi at mine 2 eldste barn, de er det 1 år imellom, så de får hver sin ungdomsskole. Og så sier kommunen at det er ikke noe problem, for den ene av de kan bare søkes over til den andre skolen. Det er ikke så veldig enkelt, fordi det å skulle gå til Thea og si, vet du hva Thea, du må gå på ungdomsskole sammen med William, fordi at mammaen din synes det er litt strevsomt å skulle håndtere 3 skoler, det er ikke noe greit å godta. Så for meg så blir jo alternativet, skal jeg flytte ut av kommunen før de begynner på ungdomsskolen, eller skal jeg ikke det? Nei, altså akkurat det med boligveksten her også i området, det henger ikke på greip for meg da, at man estimerer med, ja skal jeg si, tusenvis av boliger på sikt, og så skal man liksom skrinlegge en ungdomsskole. Det er merkelig for meg, altså. Og Fredrikshallen? Ja, den er kanskje enda viktigere for meg. Altså, i tillegg så er jo håndverket, og når jeg har gått rundt hallen her og sett at det er falleferdig, så jeg er veldig glad for at det blir tatt opp at flerbrukshallen hører med ungdomsskolen, for det er veldig mange som glemmer det. Det er nok så mange barn og unge som driver med idrett via glassverket og for så vidt litt Åskollen, men
Nei, det... Jeg klarer ikke å sette ord på det. Det hører liksom med. Det skal med. Hvis vi skal satse på forebygging, så må vi bruke penger på barn og unge. Det vil si at vi kan ikke bygge store skoler fordi det er billig og enkelt og greit. Man må bygge flere skoler i flere områder. Det koster penger, det gjør det. Men det koster enda mer penger å ikke prioritere dem nå. Fordi at da må du prioritere dem i voksendelen i stedet. Ikke sant? Sånn at da må jo politikerne i stedet bevilge penger til psykisk helse, kriminalitetsforebygging og rusforebygging, kanskje. Jeg har bodd på Åskollen her i bare 6 år, men jeg og samboeren min og barna våre trives så godt at vi har ingen planer om å flytte herfra. Det som er viktig for meg da, det er at man fortsetter å utvikle stedet, sånn at det blir så bra at folk blir boende. For her trives jeg utrolig godt. Vi har bodd på Åskollen i 43 år nå, og mye av grunnen til at vi flyttet var fordi at det var veldig bra miljø her. Men vi har da ventet på ungdomsskole da, i alle disse årene, som aldri kom. Alle våre 3 gutter hadde jo håpet å komme inn der da. Og det som nå i 5 år så har bydelen kjempet for å få på plass dette, og vi har jo vært nære, vi har hatt et byggevedtak, og så ble det avlyst igjen. Og i løpet av få uker så kan vi da risikere å være helt ute av investeringsplanen neste 12 år i en tid hvor bydelen vokser. Hva tenker du om det? Da blir jeg forbanna. Fordi at de venter så lenge, og fordi at det er så mye tryggere for ungene som vokser opp nå. Det er mye tøffere miljø rundt omkring enn det var før. Og enda da så synes jeg det var teit at de skulle gå til byen og kanskje bli skilt fra den ene skolen. Og to som har vokst opp sammen da, så blir de flyttet. Kanskje 2 nabobarn som har vokst opp sammen og er gode venner, så blir den ene flyttet til den ene skolen og den andre til den andre skolen. Det blir jo så utrygt og trist for ungene. Det burde jo absolutt være sånn at at vi fikk skole og hall her ute. Det vokser jo hele Knivåsen og alt, det vokser jo hele området. Så det synes jeg er helt forferdelig. Nå må da få fingeren ut, tenker jeg. Vi trenger en ungdomsskole på Åskollen. Vi trenger lokalene. Ikke bare til skole, men fritidsaktiviteter også. Vi trenger hall. Kapasiteten i hallen vår er helt sprengt. Også det med bussing hit og dit, det var en midlertidig ordning. Men nå blir det både Galterud og Marienlyst. Og Marienlyst er også i ferd med å bli smekkfull. Jeg har hatt en datter som har gått på Galterud. Nå har jeg en sønn som går på Marienlyst. Så har jeg 2 barn til som jeg ikke vet hvor skal i det hele tatt. Det er ikke greit. Vi må få ungdomsskole på Åskollen. Mitt navn er Vibeke, og jeg flyttet til Åskollen for 12 år siden. Og jeg har 2 barn. 1 barn på 5 år og 1 på 12 år. På fritida så er jeg håndballtrener for 2010-jentene i Glassverket. I fjor så var det ikke plass til oss i det hele tatt i Glassverkehallen. Da tilbringte vi all vår tid i Drammenshallen. Så kjære politikere, vi trenger desperat mer hallkapasitet i bydelen vår. Og jeg ser veldig godt hvor mye fritidsaktiviteten betyr for barn og unge. Det er en arena hvor det skaper samhold, glede. De tilbringer tid på ettermiddagen der. De er der i helgene og ser på kamper. Og sånne tilbud i bydelen betyr så mye. Det er et lavterskeltilbud som er der på tvers av økonomi for familier. Det er så viktig for de som vokser opp. Hei, mitt navn er Dag Langfors Haaland. Jeg er pappa her. Jeg er på Åskollen til 2 døtre. På henholdsvis 2. klasse og 7. klasse. Begge to benytter seg av idretten her i hallen, og også spiller på fotballaget. Jeg har bodd her siden 2011. I løpet av de siste årene så har kommunen gitt byggetillatelse på en rekke steder her i området. Men dere har ikke fulgt opp med det som jeg på mitt fagspråk kaller backenden. Det betyr at dere må sørge for at det er nok skoleplasser her på Åskollen. Og det synes jeg ikke at dere klarer å ha en helhetlig tenkning på. Så vi har flyttet hit i 2019,
Og så da fikk vi beskjed at da vi egentlig var på visning, fikk vi beskjed at her var det så flott for familier med små barn, for de hadde allerede en skole, barnehage, skole, og det kommer snart en ungdomsskole. Det var helt sikkert, fordi det var nettopp stemt i rådhuset, tenker jeg. Og så, ja, to år senere var det egentlig motsatt beskjed. Og så det er egentlig veldig synd, fordi vi er begge to fra utlandet, og vi tenkte at egentlig skole var en veldig fin måte for våre barn å integrere seg. Men hvis det ikke kommer noe fin ungdomsskole i nærheten, så da vurderer vi egentlig å få våre barn til å gå til den franske skolen i Oslo, eller på den internasjonale skolen i Kongsberg. Så nå er det tid å og kanskje tenke at vi må egentlig utvikle bydelen vår på riktig måte. Tar du lokale byggeplaner i betraktning, i hvert fall det du leser om i media, så skal det bygges bare i nærheten her, så skal det bygges over, er planlagt over 1000 boliger bare de neste årene nå, som igjen medfører enda flere tilflyttende, som igjen gir behov for utvidet fritidstilbud og definitivt utvidet skoletilbud. Og nå står vi i ferd med å ha en hall som mildt sagt råtner på jord. Altså den er så råtten og har så skrikende behov for oppgradering at jeg kan mest ikke skjønne at dere ikke har budsjettert med opppussing av den hallen. Og i tillegg så lovte dere oss en ungdomsskole og en flerbrukshall i bydelen. Og med ungdomsskole så følger det også en flerbrukshall. Det er helt viktig. Vi ser allerede nå, og har kjent på kroppen, at elevene som går på glassverket, de må kippes ned til byen for å gjøre treningene. Fordi at kapasiteten er sprengt der. Og det er ikke tilstrekkelig. Og hvordan tenker dere at det skal være om 10-20 år fremover i tid? Det kommer ikke til å gå, for det kommer til å bli flere og flere barnefamilier her i området. Jeg gjorde et enkelt Google-søk før tidligere i dag på nyhetssøk på Google for å se hvor mange artikler som er skrevet om Åskolen, ungdomsskole på Åskolen. Og det er 527 per akkurat nå i dag artikler. Og dette er argumentet både for og imot, og det er også debattinnlegg. Men like fullt, det er skrevet uhorvelig mye tekst, og så har det skjedd veldig lite. Jeg synes det er synd at ikke det tas mer konkrete grep, og at et vedtak får lov til å stå som et vedtak. Tenk at en utvidelse både av nærmiljø og skole vil slå ut positivt på ønske om å flytte hit. Og hvis det er det de ønsker, så må de handle. Bygg skole og flerbrukshall. Vi ser hvordan hallen bak oss ser ut. Som mor til to barn og som håndballtrener så er jeg så skuffet at dere nå har vedtatt å bygge masse boliger på Åskollen, men dere sier nei til en ungdomsskole og en flerbrukshall. Altså, det skjønner jeg ikke. Så kjære politikere, nå har dere muligheten til å la barn og unge på Åskollen få lov å ha en forutsigbar fremtid i forhold til et fritidstilbud og en ungdomsskole. Sett spade i jorda og begynn å bygge. Vær så snill.